masse. Asbjørn? Ja? Hallo, Asbjørn. Hallo? Det er Asbjørn, ikke sant? Asbjørn Slettemark. Ja? Tidligere idoldommer. Ja? Ja, det var sånn greie at for en 7-8 år siden så var det en fyr som heter Thomas som møtte opp på Idol. Han har rødt hår. Skulle synge Tears in Heaven av Eric Clapton, husker du det? Nei. Husker du ikke det? Nei. For du fortalte han at det han drev på med var en jævla skam. Og jeg lurer på hva slags jævla rett du har til å snakke sånn til andre mennesker. Jeg husker ikke, altså kan jeg dessverre ikke svare på. Hva slags jævla fetta er du liksom? Hæ? Altså du kan jo ikke, hvis du går på YouTube og søker på Idol Tears in Heaven, så kommer du opp, Asbjørn. Hva sa du? Hvis du går på Idol og søker på, nei, på YouTube og søker på Idol Tears in Heaven, så kommer du opp. Ja, men jeg har ikke noe å si til deg, dessverre. Du, Asbjørn, du skal ikke begynne å forsvare deg selv nå. Altså, hva tenker du kanskje, hva tenker du gjør med han liksom? At du skjeller ut en sånn fyr, og så ligger du på YouTube, og folk bare kan gå ut der og hetse ham på noe der, liksom. Fordi at du... Nei, jeg har ingenting å si til deg. For at du prøver å fremstille han som en jævla mongo, og kanskje ser du av fetta i du som har rett til det, liksom. Du, tusen, jeg gidder ikke svare til folk som snakker på den måten. Takk. Ja, Asbjørn, jeg snakker på måten du snakker på. Jævla fetta. Helvete!